så det absolutt muligheter. Det Krogdal som avslutter, og det mål! Det mål! Du kan se det her, skyter Krogdal, og han får det til slutt I mål. Får adressert pucken, men lykkes ikke helt. Og så det nummer 2! Se her! Som ikke får med seg bøkken. Kommer Petter Ellerhusen. Skyter, og den går I mål! Den går I mål! Skal vi se her da, Petter Ellerhusen gjør han alt her. Tuslaskis som har bøkken her. Skyter, og det selvmål! Det ikke det da? Fra Nils Fuglesang. Se her. Stor publikummet mener at han ligger I hundret, og Supersky, så setter det enkelt opp I høyre hjemme, ser det her, får bøkken servert av Mikkel Söderberg, går over mål og setter den til høyre, får avslutta Supersky. Frisk Asker og har vært best. Skal vi se her da, kommer en 2-1 situasjon, Langdalen, og så det en skåring. Det Jørgen Langdalen som leder han. Oppgjøret. Her kommer Hansson til Söderberg. Får en avslutning, og det går I mål! Den går I mål! Og det blir veldig spennende de neste 83 sekundene. Mikkel Söderberg som skåret Gatlingens første mål, skårer nok en gang. Asker får ikke klarert, og der går vi og sier takk for kaffen. Det ender med seier til Frisk Asker. Det ble